Da har vi et veldig viktig krav her som gjelder innenfor ISO-standard i tegning. Det hadde vært fristende å kunne gjort som en vil det, men sånn er det. ISO står jo for internasjonal standard. Så gjelder det over hele verden. Sånn at det, og det gjelder målsetting. Hvis vi tar avstand og parallellitet først, så kan vi se hva som står om der. Og her har vi og en tegning da. Og hvis vi ser inne på her, så ser vi at avstanden mellom disse to er like, og avstanden derifra er lik. Og samme her borte, så er avstanden derifra lik. For den som er inne på sketching, og så grid option, og så show grid, og svare OK. Da kan en inn og se at en har flyttet fysisk, sånn at det her er like avstand, mer eller mindre. Skulle det være helt, så måtte jeg ha justert litt på. Det har sikkert flyttet seg. Ja. Så slår jeg av igjen griden etterpå. Ja, så vi ser, ta av igjen griden. Så vi ser, parallellitet er det noe om her da. Nei, men her er det i hvert fall en liten, normalt, hvis en tar målsetting, så vil den ligge der, og da blir den litt tydelig, så jeg må flytte disse målene litt til sides når det er sånne. Ja, det var ikke noe parallelle mål her på den. Vi må se om det er en annen her. Så hvis du ser på klossen, så er her masse parallelle mål. Det betyr at det her skal være like avstand mellom alle sammen. Og det er 10 mm eller ei ruta på griden. Så vi setter på griden, og så ser vi hvordan den her ser ut. Og da ser vi at vi ligger helt oppe på griden hele veien. Og samme her borte. Er det en prøft å få dem tilnærmet likt imellom. Slår vi av igjen griden. Da var mållinje og parallellitet. Og de ser også at den linjen der og den er parallell, og det er viktig. Ja. Her har vi noe som en bør prøve å unngå, men i dette tilfellet så har jeg ikke det godt. Det er at disse mållinjene bør ikke krysse hverandre. Så her har vi et kryss. Da bør en prøve å unngå, men og samme her også. Men i dette tilfellet så er det nesten vanskelig å få det målsett ut. Så er det umulig, så er det umulig. Vi må se hva som stod inn på der da. Altså avstand og parallellitet. Tekst. Og valg av mållinje. Da kan det hende da at det er noe ekstra tekst inn på her. Og la oss si her er det jo da at det, da står det 3 ganger over 14. Da betyr jo at det er tre hål som er over 14. Og da lytter en se og finner ut hva det er, men det er der du et, og så du et der, og så du et der. 4 ganger over 8, da har du 1, 2, 3, 4. Og så er det vel det samme her oppe, der er 10 ganger over 8. 1, 2, 3, 4, 5, da ser du bare halvparten. Men da lytter en jo se om en kan se noe her, og da ser en at det der er et hål, og så er det på andre siden også. Sånn at det er gjennom på andre siden. Altså gjennomgående hål her. Dette er jo målsettingen for de hålene. Vi ser. Ja. Der er det, der står det en ø framfor. Betyr jo at da er det noe som er rundt. Det er viktig. Og samme her, der har du noe som er rundt, altså det er et hål i dette tilfellet, enten øde og enten innvendig eller utvendig hål. Hvis jeg går og ser på en aksling her, så ser jeg da at det her er alle lengdemålene vanlig lengde, mens disse her er, så er øde på. Da betyr at det er noe rundt. Så da forteller at det er noe som er diameter på. Det er det det står for. Og her står det alle faser
0,5 ganger 45 grader. Det er en måte å skrive det på. Du kan også skrive det med tekst. Men alle disse tilleggstingene må jo være der. Ja, skal vi se hvis det går tilbake igjen til se på gjenget her. Så ser en at der står det M12. Og det er jo ja, og da ser en at den er blank her. Hvis det tar hold color, så vil jeg få en annen da kommer den opp i M12 en gang til. Det er fordi at den har skrevet inn i den da. Så det er forskjellige måter å få den plass på. Men så det å få alt tydelig og greit og oversiktlig og parallelt ryddigt. Så om det står noe mer da. Nei, det er egentlig avstand, parallellitet, tekst. Ja, jeg tror ikke jeg klarer å komme på mer som jeg kan snakke om her nå.